Han er jo bare bittelitt det der, tror jeg. Han er cirka. Ja. Nå tar vi han jo ned litt, da. Nå skal du ha han helt stemt, Janni. Er ikke du autist? Når du dansjoker, så blir du litt senere. Åja. Ok. Prøv på den andre måten, det er bare sånn det høres bedre ut. Bare ta meg, Mike. Men det er kulere å spille nærmere. Jeg synes det er bare nærmere takk. Ja. Fordi at det her trenger ikke være spesielt fyldig for bare å ha den kastet på lyden. Stemmer det. Ut fra Rolexen og i talkboxen. Det er litt fese. En skyre. Det er så gammelig. Det kan vi legge på internet. Ja, men jeg likte jævlig godt den lyden der. Ja, det er fett. Gud, det er altså bare rett beinet. Ja. Sorry, da. Å, fy faen. Jeg er litt...